Pappas gullgutt. Halla, og meg igjen. Mr. Millionish. Foran meg så har jeg en liten leken sportsbil. I dag skal vi teste den, kjøre den litt, brumme litt, bare kjøre. Her er en Mercedes A45 AMG. Turbostål på der. Firmatikk, det betyr firehjulstrekk. Tar en liten runde rundt bilen. Det er noen svære, feite felger på den. Jeg synes det er litt kulere enn de som jeg tror sitter på originalfelgen. Det er litt sånn småutsikkert. 19-tommere, kule røde kaliptere. Det viser sportslighet. Takspoiler, det er jo et must når du har en AMG, unntatt hvis du har de stasjonsvognene. Auto Exosport, jeg vet ikke om dere ser det, fordi det kommer til å være blurra. Det betyr jo kvalitet. Så har vi en diffuser her, og en sånn underspoiler, eller hva man skal kalle det. Det går faktisk, kan ta hånda mi gjennom. Ser du fingeren min på båndet? To potter bak som brummer noe jævlig. Her er det noen detaljer, noen luftopplegg. Det er ikke høl i dem, så de er bare til pynt. Det er ganske typisk bilregler å ha sånn piss som det er. Jeg synes det er støkt. Altså, det er jo en 4-dørs sportsbil. Plass til et par damer inne her, og litt kamerater og sånt. Jeg har faktisk kjørt den her før, ikke den her, men jeg har kjørt en annen sånn her før jeg mistet lappen med moren min. Hun satt ikke pris på det, så det er ikke en bil å ta med foreldrene sine. Foran også, den ser jo utrolig aggressiv ut med, jeg vet ikke hva jeg skal kalle det her. Nok en gang, vi kan ikke så mye om bil, men vi viser dem fordi vi har et kulere liv enn deg. Se hva som skjuler seg under her. Det er nesten som å poppe en champagnekort, det der altså. Her. Det er sånn fattig bil det her. Den har ikke sånn automatisk som holder oppe. Skam dere Mercedes, ass. Det er ikke meg. Dette er jo da en lite 2 liters turbo-bensinmotor med 381 hestekrefter. Skulle tro at det var ganske lite når vi er vant til store motorer, men det holder fordi bilen her er knøttliten. Det er sånn liten førstegangsbil, ikke sant? For det kege. Nå må jeg sjekke ut det interiøret på bilen og høre brumminga litt. Ok, er dere klare? Trykk på startknappen. Elsker AMG-lyden, den der smellen på potta. Som sagt, det er jo det der tordenværet som kommer. Men i hvert fall innsiden, sportsratt, sånn der rally-stripe. Masse røde greier her, litt karbondetaljer. AMG-logo, her kan du veksle mellom noen sportsopplegg, sportkomfort, sportsport pluss. Ekstra kraft i exospottene, ekstra sånn sportsseter, og det her er sånn skikkelig bøtteseter, så jeg får liksom ikke rykka meg til sidene. Så det setter man pris på når man kjører en liten sprek bil. Setebeltene er røde, ekstra kule detaljer, akkurat som fargen i setet. Og så har du nok en gang sort taktrekk, ikke sånn der grått, ekkelt, støkt dritt som vi er så glad i. Det er noe seter bak også, tro det eller ei. De bærer faktisk preg at det her er en sportsbil. Skinnseter med Isofix til småkidsa, drittungene. De har vi ikke bruk for. Med koppholdere. Det er luksus. Nå gidder jeg ikke å snakke mer når vi kjører, ass. Fy faen! Skatt du, eller? Fy fader, det her er grunn til at jeg liker biler, ass. Akkurat nå kjenner jeg på at jeg skulle hatt lappen. Beina mine løfter seg, ass. Hahaha.
Så ja, det var en eventyr ute, snipp, snapp, snute. Mercedes A-klasse. Den kan vi knuse. Takk for at dere så på. Gi den tommel opp hvis dere likte videoen. Jeg liker Mercedes A-klasse selvfølgelig. Det er ingenting å si på den, unntatt at den er for liten. Den er billig. Men er den billig, dyr, fed bil. Mr. Millionish.